En ny kvalitetssikringsrapport slår nå fast at netto nytteverdi av Stad skipstunnel større enn det Kystverket kom frem til i sin rapport. Denne siste mer på linje med SINTEF-rapporten, som viste en betydelig samfunnsnytte. Vil statsråden sette av nødvendige planleggingsmidler i revidert statsbudsjett, og dermed forsere planarbeidet? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. Som representanten Elisabeth Røbekk Nørve viser til, så mottok vi rett før påsk kvalitetssikringsrapporten på Kystverkets konseptvalgutredning om Stad skipstunnel. Jeg svært glad for at vi nå har mottatt denne rapporten. Den gir et godt faglig grunnlag for de vurderingene regjeringen skal gjøre før saken legges frem for Stortinget. Og den innebærer at vi kan holde den tidsplanen som regjeringen har skissert i Nasjonal transportplan. I transportplanen det vist til en mulig oppstart i siste halvdel av planperioden 2010 til 2019, dersom vi beslutter å gå videre med prosjektet. Vi vil nå foreta en grundig gjennomgang av kvalitetssikringsrapporten. I den gjennomgangen vil vi se på alle momenter som har betydning for saken. Det gjelder også de samfunnsøkonomiske vurderingene som representanten Nørve viser til. Når vi ferdig med den gjennomgangen, så vil regjeringen komme tilbake til Stortinget på egnet måte med et forslag om den videre oppfølging av Stad skipstunnel. Og som jeg allerede har nevnt, så legger vi i rute i forhold til den tidsplanen som regjeringen har skissert i Nasjonal transportplan. Den tidsplanen vil vi også følge i det videre arbeidet før da saken legges frem for Stortinget. Elisabeth Røbekk Nørve, vær så god. Det tverrpolitisk enighet om å flytte gods fra vei til sjø. Høyre mener at Stad skipstunnel vil være nøkkelen til å styrke konkurransekraften til sjøtransporten. Tunnelen vil gi store miljø- og sikkerhetsgevinster og betydelig tidsmessig besparelse for sjøtransport. Dette er viktig virkemiddel som må til dersom vi skal flytte gods fra vei til sjø. Stad skipstunnel vil forbedre transportmulighetene for eksportrettet næringsliv langs kysten og redusere tungtrafikken som i dag dundrer gjennom Oslo på sin vei videre til kontinentet. Høyre har tidligere foreslått å finansiere og organisere Stad skipstunnel som et OPS-prosjekt. Vil statsråden samle alle gode krefter langs kysten og bygge Stad skipstunnel som et offentlig-privat samarbeidsprosjekt, og gjerne helst forsere ut ifra at det nå ligger gode grunner for å bygge den? Statsråd Berg-Hansen, vær så god. Når det gjelder arbeidet med å få mer gods over fra vei til kjøl, så det er et arbeid som jeg har satt stort fokus på og intensivert. Vi er nå i gang med en nærskipsfartsstrategi der alle aktørene er med, og da i erkjennelsen av at det ikke nødvendigvis er vedtak i hverken denne sal eller i regjering som gjør den jobben til slutt. Der må alle dra i rett retning og bidra på sine områder. Det gjelder ikke minst rederi, vareeiere og aktørene på kysten. Vi må legge til rette sånn at kysten blir valg nummer 1. Når det da gjelder spørsmålet om eventuell finansiering av Stad skipstunnel, så tror jeg vi må være ærlige og innrømme at det må vi gjøre med statlige penger. Et OPS-samarbeid er jo heller ikke noe annet enn en forskuttering. Og i så måte så har staten midler til å finansiere. Vi trenger ikke å låne de pengene hvis vi velger å gjennomføre dette prosjektet. Elisabeth Røbekk Nørve, vær så god. Ja, det har vært gjennomført nå 18 utredninger, og jeg er veldig glad for at statsråden sier at kysten må bli valg nummer 1 når det gjelder å få transport fra vei til sjø. Denne siste rapporten, den synes jeg er veldig interessant, fordi den konkluderer med at prosjektet har større samfunnsøkonomisk lønnsomhet enn tidligere antatt, selv om den ikke har fått kostnadsberegnet alle kostnytteeffektene. En av flere effekter som det ikke er beregnet positiv nytte av, det er den viktige faktoren økt trygghet.
Folk langs kysten ønsker trygge lokalsamfunn, og Stad skipstunnel vil utvilsomt gjøre sjøreiser langt tryggere, og den vil bidra også til å gjøre veiene våre langt tryggere enn det de er i dag. Hvor tungt vil statsråden vektlegge faktoren økt trygghet i beslutningsprosessen frem mot regjeringens avgjørelse om fremtiden til Stad skipstunnel? Statsråd Berg-Hansen, vær så god. Jeg er helt enig med representanten Nørve i at det å få flyttet godstrafikk fra vei til sjø vil bidra absolutt til økt trygghet på vei. Det vil bidra til veldig mye positivt. Der tror jeg vi er helt enige. Når det gjelder de beregningene, de lønnsomhetsberegningene som er vist til i rapporten, så skal vi gå grundig igjennom dem. Det viser jo, som representanten sier, at det ikke er satt tall på denne tryggheten og økt trygghet, hverken for pårørende eller dem som er ombord. Det er det ikke tallfestet, men det er tallfestet hva vi må opp i for å komme ut i et lønnsomt prosjekt. Det er også ganske mye millioner. Vi går som sagt nå gjennom rapporten, vil gå grundig gjennom den, og vi vil komme tilbake til Stortinget som i henhold til den tidsplanen som vi har lagt for denne saken.